Nå skal jeg vise deg en app som heter AI Portraits. Det står også for Artificial Intelligent Portraits. Jeg går inn på appen, og det jeg vil at du skal være veldig oppmerksom på før du trykker OK her, det at på ene siden så sier han at den veldig opptatt av ditt privatliv. Samtidig så sier han at den bruker informasjon om deg, samler inn den og gir den til en tredjepart. For å sende tilbake reklame til deg i appen i forhold til som tilpasset deg. Så du må ta et standpunkt om du villig til å trykke OK, som jeg kommer til å gjøre for å vise deg denne appen. Her får du et spørsmål om du vil gå for pro-løsningen, eller om du vil gå for en prøveversjon av pro-versjonen. Som dere ser, så kan man nå laste opp bilder i forskjellige stiler. La oss for eksempel se på Van Gogh, som på midten her. Her sier han at han vil ha tilgang til bildene mine. Jeg sier ikke tillatt. I stedet går jeg ned og velger fotoapparatet, og jeg sier at den skal få tilgang til kameraet mitt. På den måten så gir han ikke tilgang til alle bildene mine, men jeg kan få prøvd den ut likevel. Så nå titter jeg i kamera, tar et bilde, velger Use Photo. Nå tar det litt tid, og så trykker jeg på den grønne haka. Og så vil jeg få fram det som bildet som den har gjort om for meg. Det kommer reklame nederst på skjermen. Så hva gjør jeg nå for å lagre dette bildet? En enkel måte å lagre dette bildet på uten å få med seg et vannmerke fra denne tjenesten, det å ta et skjermbilde av det du ser på skjermen akkurat nå. Og det gjør jeg med å ta power-knappen og lyd pluss. Da tar jeg et bilde av skjermen, så kan jeg gå ned og trykke på bildet. Og så kan jeg gå rett inn her, og så kan jeg klippe vekk det jeg eventuelt ikke vil ha med. På den måten så slipper jeg å gi fra meg noen rettigheter i forhold til bildene mine. Og så trykker jeg ferdig, og så velger jeg arkiver til bilder. På den måten så blir bildet mitt lagret uten at man får tilgang til det fra denne tjenesten. Men man kan også gå opp i høyre hjørne, trykke på pil oppover, og da ser du alle tjenestene du kan bruke for å sende eller publisere denne tjenesten. Borte til venstre så har du en pil nedover. Der kan du lagre bildet til iPhone og iPaden din, men der er du nødt til å gi tilgang til bildene dine, noe jeg i utgangspunktet ikke hadde lyst til å vise fram i denne filmen. Så kan vi gå tilbake og titte på andre løsninger som finnes i denne her. La oss også titte på for eksempel Edvard Munch og Skrik. Jeg tar igjen og prøver å ta et bilde live. Går opp, titter pent i kamera. Og trykker på Use Photo. Så må jeg trykke på haka nede i høyre hjørne. Og der jeg tilbake i selve bildet. Og jeg har fått en skrikversjon av meg selv. Det jeg anbefaler, jeg tar et skjermbilde av dette her, hvis man ønsker å bruke dette videre. Alternativet jo å gå opp i høyre hjørne og velge en av disse tjenestene for å forevige dette.